Varme, fine farger, kjekke beskjeninger og synes det god mat. Og så var det godt utvalg I kaker, veldig bra utvalg I kaker. Hadde en nydelig club sandwich og god cappuccino. Jeg ønsker å skape noen gode opplevelser, både som smaker godt, noen gode kaker som kunden kan ta med seg hjem eller spise her hos oss, og skape noen gode opplevelser I sentrum. Gunvor Fiskå fra Fiskå I Ryfylke fant tidlig mat og måltidsglede. Her hjemme på kjøkkenet, ikke mor og far, her bakte jeg mine første boller, og da var jeg gammel, ikke gammel. Så bakte jeg boller, og jeg stekte de I ovnen, og så pakte jeg de, og så selgte jeg de til bestemor mi og tanten min, som bor rett der ute. Ja, selvsagt ble det baker- og konditorutdanning. Og som temmelig fersk I gamet, fikk Gunvor sjansen til å drive selv. Overtok et bakeri og kafé på Jørpeland. Jeg går I banken. Dette noe jeg vil. Banken sier nei. Foreldrene mine skeptiske. Men jeg vil det så mye at til slutt så klarer jeg å overbevise far om han skal stille som kausjonist. Så får jeg lån allikevel. Siden den gang har Gunvor aldri sett seg tilbake, og har drevet Ryfylke bakeri og konditori I 27 år. To kaféer og ett bakeri. Men blant boller og brød, napoleonskake og påsmurt, har det viktigste trass alt vært. Det som har vært givende for meg det arbeidet som jeg har hatt med ungdommer. Ungdommer som har kanskje falt litt utenfor med skole, så har de kommet her og hatt en praksisplass. Og så har de fungert superbra jobb for det om at de ikke har passet inn på skolen. Og så har vi kunnet gitt dem en ny mulighet. Nei, jeg har vel et problem bare nå. Skulke og sånne ting skulle være ikke noe for meg. Og ja, jeg likte ikke de, og de likte ikke meg. Så ja, så begynte jeg å jobbe hos Gunvor da. To dager I veka og tre dager på skole. Og det gjorde Gud ungdomsskolen. Ja, nå jeg nå kom tilbake igjen og butikksjef på Tau. På Tau, ja. Midt I pandemiutbrott og full stans investerte Gunvor Fiskå og hennes kolleger I ny kafé I stilige lokale på Tau. Ja, det vi førte først noen våkenetter. Men det har vært helt vanvittig bra. Det veldig fra dag 1. Folk, kundene kom, de støtte opp om oss, og det har vært veldig, veldig bra med Tau til og med I pandemi. For pågangsmot og satsing får nå Gunvor Fiskå pris. Den gjeve Piltola-prisen, som går til personer som har bidratt til positiv utvikling I og for Ryfylke, som sett spor og som tenker nytt. Ole Olsen Sangesand, eller Piltola om du vil, var som Gunvor en uredd gründer. Og selv om det 200 år siden han levde, Piltola til inspirasjon for de som satser I dag. Piltola for meg det en fyr som aldri ga opp. Han jobbet på det han trodde på, og han, der var det virkelig all in. Det neste som jeg håper, og det noe som jeg tror på, det da satser vi stort på Jørpeland igjen.